Velkommen. Vi skal i denne filmen få en introduksjon til det som vi kaller for datatyper i programmering. Vi har lært å opprette variabler, og vi har sett at variablene kan ha litt ulikt innhold. Litt avhengig av hva slags type innhold vi har, så sier vi at variabelen har den ene eller den andre datatypen. Hvis vi oppretter en variabel som skal inneholde en tekst, så gjør vi det på denne måten her. Hallo, verden. Når vi variabler min tekst, inneholder teksten «Hallo, verden». I programmering så kalles datatypen tekst for string. Så har vi en string, så menes det at denne variabelen inneholder tekst. Vi kan ha en variabel som inneholder et tall, mitt tall. Og det tallet kan enten være et heltall slik. Vi kan kalle det mitt tall 1. Hvis det er et heltall, altså i JavaScript så har man egentlig bare datatypen number, men man velger ofte å kalle heltall for integer. Så når man mener heltall i JavaScript, så bruker man begrepet og datatypen integer. Vi kan lage et desimaltall, vi kan kalle det mitt tall 2. Det kan være 3,1459, ja, og så videre. Det er datatypen vi kaller for number. Man bruker noen ganger litt andre begrep, men number er det som menes med et desimaltall. Og det finnes flere andre typer. En datatype vi skal komme borti litt senere, den er litt spesiell. Det er en liste. Og det er en variabel som rett og slett inneholder, skal vi se om vi finner riktig her, inneholder flere ting, for eksempel flere ord, 1, 2, 3, og så videre. Så her har vi en liste med mange variabler. Her har vi en liste på tre tekststrenger, da. Og det kalles for en array, eller på norsk en liste. Hvorfor må vi så være bevisst på dette med datatyper? Vel, når vi for eksempel henter inn en verdi fra en tekstboks i et HTML-dokument, så vil, hvis brukeren skal skrive ned tall, så vil den komme ut som en tekst. Så hvis jeg har en variabel som jeg kaller for tall 1, og jeg har hentet det tallet fra en tekstboks, så vil det tallet se slik ut. Hvis brukeren har tastet inn tallet 3, så vil det se slik ut. Og da vil programmeringsverktøyet tolke dette her som symbolet 3, og ikke tallet 3. Og derfor er vi nødt til å ha et bevisst forhold til hva slags datatype vi jobber med, og ikke minst kunne gjøre om fra en datatype til en annen, der hvor det er hensiktsmessig. Det som var poenget med denne filmen her, var å vise dere at variabler kan ha ulike datatyper, og det finnes flere enn de vi har vist eksempler på her.